Hei gutta, hva er det å høre seg? Nei, det får nok finne din egen. Kan ikke bare låne litt da? Gutta! Gutta! Hei du! Hei hei! Kunne du ikke få lånt Fredrikstad-bladet? Jo, selvfølgelig! Ja, takk! Så kjøper jeg deg eget. Ja. Lover du ikke Fredrikstad-bladet? Nei, jeg vet ikke. Du kan jo komme inn og høre med faren min. Takk, takk, takk! Hei du, sønnen din slapp meg inn i huset og rurte på meg til å låne FB. Facebook, ja, jeg har det på telefonen her, ja. Åja, nei, Fredrikstad Blad. Ja, det vet jeg ikke helt, da får du gå inn og høre med far min. Da sitter jeg her inne. Hva i alle dager? Du har vel ikke noe blader? Blader, ja, det har jeg masse av. Du kan få et, kanskje to. Ja, jeg skulle gjerne hatt Fredrikstad Blad, ja da. Nei, Fredrikstad Blad, det har jeg ikke. Du må nok nesten gå inn og snakke med min far. Åja, ok. Ja. Sure. Du har Fredrikstad Blad. Hallo, bare. Hallo, bare. Du, kom igjen da. Vær så snill. Hallo, det er jo spenning her. Alle driver og leser det, kan ikke jeg bare låne litt? Jeg bare lurer på hva som er i avisa. Ok, ja. Jeg går opp og sjekker. Enda en? Åh, herregud. Du, sorry, unnskyld, kan jeg låne Fredrikstad Blad? Nei, ser du ikke at jeg sitter og jobber her? Ja, er det noen flere? Ja, gå inn der, det er flere der, bare gå. Hei, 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 forresten. Han gamle Gunnar, han sitter inne på do og leser i Fredrikstad Blad. Gå og snakke med han, bank på, kanskje han gir deg. Åh, yes, takk. Hei, hei. Nei. Har du Fredrikstad Blad? Har du Fredrikstad Blad? Du kan få det på nett nå, fb.no, www.fb.no. Der, alt er på nett. Du trenger ikke noe papiravis. På nettet? På nettet, ja. Der. Jeg kan få på telefonen nå. Det kan du. Oi, der ja.